Cavolo, di prima? Ho preso la morte. Ma Sto dai? Ah, ho papiere. Ma no, dai, ma no, cazzo, è vicino, ma non sto qua, sono già sito, ma ecco, dai. Hai già come il tesoro? Ah, che selam lan yakal. Yukarı harpiş mi lan? Abi löp etme lan ötre. Crack cut o abi ötre. Den er RP, den er ikke mye skritt da. Jeg er oppe på fjellet der nå, hvor jeg stod. Jeg vet ikke om det er samme team. Okay, oh, GG. Prøver. Making a move. Teammate has been cleared for redeployment. I want it. Jeg er andre på skavene. Bare stikk han, bare stikk. Hvor er det? Ja, så er det ikke en drit imot deg, ass. Det gikk ikke nær med deg, ass. Det går bra, fordi Colin fant den satchelen er sikkert annet. Nei, jeg vet ikke hva, men jeg prøver bare å komme. Jeg kommer bare mot dere, sånn rolig. Men jeg prøver. Er det noe bei? Er jeg gidder den, eller? Jeg føler at vi kanskje må kjøpe lovet der, og så ta de andre, for de har jo ikke lovet sånn da. Ja, nå er det på bak meg i bilen. Nei, så er det litt på flystripet. Vi tar den bak kveld da, sånn at de imultøy ikke vet hva vi har. Prøv bare å komme med hver jævla M1, sånn sur baller. Ja, ok, greit. Få hva ligger du og sitter med. Ja, det er der det. Ja, det er det. Jeg må løpe høyre siden. Nei, vi kan kjøpe munitionboks, hvis det er noe mørkt med cash. Ja, bare kjøpe munitionboksen bare. Enemy UAV overhead! Ja, han treff meg, ja. Det kan være bakfra. Jeg vet det, det er folk i polis der, eller hva for en bil der. Hvordan er det ikke å headset, det vet jeg ikke. Hei, jeg har min munitionboks, kjøp å gå bak her. Heading this way. Sånn der, da. Nå. Enemy team is tracking your location. Er de gode med sniper, eller? Good copy. Jeg ser det, de er ikke løper over her nå. Jeg har så lite hode som bevegte seg, jeg tror han kom bak der. Da. Følger jeg bare. Han ble downa.
Det är du fight från andra också. Moving. Heading this way. Over. Hur träffar jag då? En till. Marking rally. Making a move. Disregard that. Mark the target. Han är där igen, han är... Det är jävla trän jag ska mata va? Hör då? Här? Vi håller på runt mig där. Det är två sekunder. Ah, fader alltså, jag har inte träffat skadan nu. Heading this way. Scratch that. Jag tror det är någon bakom tärnan nu. Alltså en SDN. Det är gott. Relocating. Gas is inbound. Marking new safe zone. Finns det någon på grön? Ja, okej, det där ser jag. Nu har jag köpt på då. Bara gå rätt upp. Oj, helikopter! Ja, sniper är god. Och så bara är det dunk. Ja, följ mig bara så där och följ mig då. Ska jag använda den här brudet på. Å, det der! Det der er nede nå! Det er tatt! Det har vært mot det! Ja! Prøv! Ja, jeg ser det! Ja, det er dealer mot det. Jeg så akkurat den. Understood. De gutter er gode, altså. Det var helt fordi vi, altså. Hvor er det jeg er? Mark, jeg ser ikke fra min mye. Relocating. Gas is closing in. Making a move. Jeg er bak, ah, ok. Jeg prøver ikke at jeg gir bort hardgallen, liksom, men jeg har også lyst til å komme meg ned der, så blir jeg enklere å treffe. Jeg går bort til radar på den her. Å, jævlig. Men jeg snakker tilbake litt. Nei, ikke legg deg rett ned igjen, du har skapet mot oss nå. Jeg ser jeg glemte. Hvor er de da? Kan du... Ja, rett, ja, de er her oppe også. Kaka er! De har pushet oss på venstre her, kan. I got you, bud. Frag out! Jeg prøver. Det er jækla vanskelig, fordi sniper for å falle overalt. Ja, det er det jeg prøver på. Bare legge dere inn igjen. Åh, det er vanskelig for å snipe her. Kommer du opp nå? Da! Ikke hadde ikke noe å gå tilbake først. Ja, så på slutt det. Ja, hvorfor gjorde jeg det da? Åh...
Jag vet inte fan. Enemy supply choppers inbound. Take them out and secure the car. Ja, jag ser det. Här. Get away from the move. Cancel that. Waypoint mark. Move. Og så må jeg på de! Tror du det? Han som sniper meg løp ned mot venstre mot blådet. Fy faen, jeg offrer meg for flitt, vet du. Her. Her, Kat. Ser han, ser han. De er rett foran meg, liksom. Klekka jeg. Dana? Det er da! Aaaaah, det er Elbert! Var det teamwork? Teamwork. Hva er han da? Har vi mye sniping på siden? Det er ikke to strattelser her, og en armorbox. Endelig så fikk jeg han med den jævla HD-veren. HDMR'en, HDMR'en, sier jeg. Jeg har spilt for mye DMR. Nei, det glemmer bare ikke å kjøpe en nyeri. Nei, jeg har faktisk satt der og passet som jeg har fremme for. Jeg har fått nyeri, gutta. Da går jeg hentet den i mens. Jeg sjekker den i recon, opp til dere. Nei. Det er samme som meg. Nei, så faen altså. Dere bestemmer. Ok. De er helt bak i der, da. Ja, da er det bil som gjelder, for å si sånn. Ja, det er sånn, hvor langt er det? Hvis vi løper oppover hyllen her, så møter vi på det. Fra her gland. Nå, vi kan ta, vi tror vi burde ta bil, da. Jeg vil bli driver. Jeg dritter det. Nei, jeg drikker og... Jeg plukker opp... Oi, ja! Hvor? Mark, mark. Bak oss? Her må bli Elias. Downer han, downer han. Han går på andre siden av veggen her. Det er deilig, deilig kan. Ja, det var nok til en ny riff, jeg måtte poppe den, for jeg skjønte ikke hvor det var. Jeg hadde kastet alt jeg hadde, og så danet han med to sånne molotovs. Åh, det var de gutta der! Det var de gutta, de kom tilbake. Ja, det er, jeg synes ikke ferdene, altså karen, ass. Jeg har ikke samme greia. Og skinn også, det er veldig på skinn. Nei, jeg begynner med... Er de tilbake? De er bak. Det var de vi drepte, og de var tilbake. Det var de. Nei, papir, ja. Ja. Nei, det er ikke her, hvis ikke jeg fant oss, for det er en lovdatt, men de hadde vel lovdatt sin her nå, hadde ikke det? Altså, det er det... De går mot damp. De er borte i damp. Det er mye bunker, eller hva slags kommer på? Ja, men hvis vi ikke har highgrounden her oppe, så treffer vi på de gutta fra dem. Nei, nå, nei, de kommer her, de kommer her. De har... Kanskje... Bra. Det er på White Station. Ja, han kan vite. Løper her, løper her. Hopper nedover. Ja, vær på polis, på polis. Der er det. Hvordan det ikke var headshot, det vet jeg ikke. Det er bilen som stikker vi bare, det har jeg ikke hørt det. Ja, det var ikke det. Fuck! Der er de! Man får mye jævlig mye hardt bra, men jeg føler det er verdt det. Vi kan hoppe ut her, jeg føler ikke det er kjøring. Vi går i det huset her nede.
Hayat anlamı rolü tarafta. Hayat mı var çocukta? Öyle bir kalmak bir hata aldı biliyorum. Eğer kompası iyi adam, şu sıra kompası iyi adam. Bir verdik hocam. Yani de hüsa burada. Tıra, sniper. Down lan. UAV entering the AO. Elias. Andres idna mutlu istripa. Da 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 nasıl sniper mutası andre tarzın. Ama han ars da free değil bro. Ne ne var video pick var. O ya gosto. Ya re akset bege. Ata kalp oradan mı? Asıl yarık bro. YouTube'a diye işte var daha ne diye bir de ayırmıyorum sen. Bırakam yandır bu ayı işte yapma. Kaka. İyi takımlar. Poblo. Buradan nasıl arkadaş lan? O taraf? Ballı şahin. Ah şu bullshit. Ya bunda fish keeper iyi soru vurdu değil mi lan? Doktora ne diyorsun lan? Hadi ya bro. Deli ya hadi ya. Hadi ya nara program bu. Han ağzı yavaş geçti bir falan. Ana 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 iki kafa bay ya. Nasıl yıkas? Tag on the spike. Sen önünde bak kim iyi. Mark the target. I'm getting contact. Tabiin tabiin sonra sonra et falanları. Ha bir pimper. Ha bir pimper. A fable tabiin. Hopla tropla. Bu kumar daha iyi seviyor. Evet kız. Ah, hadi gel falan kovur altına der abi beni falan der ya. Falsın baba bayın der. Takalım para takalım engel takalım engel. Ana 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 kartına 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 mısın bunlar bu kubası. Ama buraya da. Bu oldum. Al. Okey ya. Pogrom pogrom. Ja, kom maar naar de rest. Ja, kom maar naar de rest. Maar de voorste kant. Voorzet, voorzet, voorzet. Ja, dan heb ik een pelle met een vier kop. Vrije, hij maakt een sluit, hoor. Gast is closing. Get to the new safe zone. Als ik jou erin, Bara hold press kolum, hold press kolum. Hold press kolum, hold press kolum. Hayır, şey yok. I'll take the wheel. Heading this way. Hadi bakalım. Relocating. Agora tem para escutar, agora sei onde era, o de Ricardo logo. Heading this way. Ya seri. Oh, ama kes sniper kent. Jeg må dra her, da. Det gir for ikke mening, det må han sekke av sniper. Ok, pass på han, der er han der. Akkurat som en dragon, og bare 10 ganger til kraften. Hallo.
Jeg lovde at den her var det drittig, så du så sniperglimtsa. Det var to som kjøtte den på. Det driver å fighte for noen andre nå. De på blå. Ah, det er de som er på titis, de driver å kjøtte noe. Duger kilo fortsatt, eller er den helt grei? Ja, det er dritt å bare spille for å spille på vinden, da. Da er det relativt grei posisjon. Åh, jævlig! GG! Åh! Ja, de står jo på tech. Eller var det de? Det kan det være nærmere. Det var nærmere. Var der. Jeg tror altså, techen. Det er sikkert taket på techen, Kat. Bare, de kommer sikkert til å hoppe samtidig som du må bevege deg innover. Så møter de på høyre. Nei, det gjør ikke det. Du bytter ikke ut 75 med den der mot 40 med AR-en. Nei, jeg tror de var nærmere, altså. Jeg hadde vært et annet team. Kan ikke bruke for mye tid der oppe, ass. Reload? Altså, jeg klyver ikke han, men den aimen din er helt på tur da, ass. Spam ringer Tatse.